Vi har kommet til den platensangen som åpner platen, nemlig Sangen om gleden, og den har jeg et nært og godt forhold til. Kom jo på en plate som heter Bedre enn stillhet i 1992. Og du, Erik, du produserte den jo, og du skrev teksten. Og jeg har jo nå påstått at du skrev den i klosteret i Frankrike. Det gjorde du altså ikke. Nei, altså da vi var i klosteret, så hadde jeg ikke tid og nerver til å få ut et ord. Men, nei, det var for mye rødvin nok. Det var også en del av bildet, tenker jeg. Eller kanskje for lite, jeg er ikke sikker. Neida, men jeg var på fjellet da jeg skrev den der. Jeg husker jeg hadde fått, og jeg tenkte, oi, for en fantastisk melodi. Å, jeg gleder meg til å skrive den, så det var nesten så jeg nesten ikke turte å begynne en gang, for jeg var så redd for å lage en dårlig tekst til en så bra melodi. Men jeg gikk og syslet med noen tanker om smerte og ubehag og konflikt, og at der hvor de største sorgene og de største problemene ligger, der er også på en måte kimen til de største gledene. Så det begynte liksom litt den veien. Og så begynte jeg å fabulere litt rundt hvordan man kan få uttrykt dette her. At man oppnår ingen glede uten at man risikerer smerte. For hvis vi bare skal liksom beskytte oss, ikke ta noen sjanser, så mister vi alt. Vi mister ikke bare smerten, men vi mister også muligheten for glede. Jeg husker en kamerat av meg ringte når han hadde fått barn. Og jeg var jo, som du husker, med hockeysveis og ubegrenset selvtillit, og lo mye. Og så sa plutselig han, jeg spurte, ja, hvordan var det å bli pappa? Så svarte Ole Henrik da, nei, det var en så stor glede at jeg måtte ned i sorgen for å finne han. Ikke det nydelig? Jeg skjønte ingenting. Lenge før du fikk barn. Lenge før jeg fikk barn, og lenge før jeg fikk store sorger. Og jeg har jo, livet lærer oss jo at med disse slagene som plutselig kommer, det er veldig forskjell på når folk sier, å, bare vent, når du blir eldre. Bare vent, for da vil du merke liksom, motgang og så videre. De skal ikke holde på å si det. Men det er et faktum at det kommer motgang, og at den fargelegger livet vårt. Ja da, det er jo i spenningen mellom det store og vakre, og det grimme og elendige, at vi lever hele tiden. Det med at sorgen og gleden vandrer sammen, som den gamle salmen sier, de vandrer til hopet, det er jo en dyrekjøpt erfaring for mange, men det er jo sant. Ja, det er jeg enig i. Det er mange som har snakket om det, at den kan trøste. Ja. Sangen om gleden. Du som tror at himmelen blir til i ditt eget skjøre hjert.